Tilbake til statssjef Mengistus dramatiske tale i Addis Abeba. Sudans president Nimeiri var blant dem av revolusjonens fiender som i første rekke fikk gjennomgå. Denne dukken, som fremstiller Nimeiri dinglende i galgen, og demonstrasjonen ved Sudans ambassade etterpå, understreker Mengistus anklager om at Sudan har invadert etiopisk territorium. I tillegg støtter Sudan de eritreiske frigjøringsfrontene og den etiopiske demokratiske union, EDU, som driver geriljaangrep mot regjeringsstyrkene i det nordvestlige Etiopia, og som får operere fritt fra Sudan. Både Sudan og Etiopia mobiliserer nå på hver sin side av grensen. Sudan har imidlertid kategorisk avvist anklagene fra Mengistu, men den etiopiske statssjefen holder på sitt. ሁኔታው ቀደም ብዬ ለኢትዮጵያ ሕዝብ እንደገለጽኩት ሁሉ ነው የተሻሻለው የተለወጠ ሁኔታ የለም ይሄውም በሱዳን መንግስትና በኢትዮጵያ መንግስት ጠረፎች መካከል የኢትዮጵያን አንድነትና አብዮት የሚወጉ የኤርትራ አፈንጋጭ ድርጅቶችና በኢትዮጵያ አብዮት ከኢትዮጵያ የተሰደዱ የመሳፍንት ድርጅቶች በሱዳን ወታደሮች ድጋፍና እንዲሁም የታንክና መድፍ በአካባቢው ያሉትን አንዳንድ ንጹህ ቦታዎች አጥቅተዋል